Så det verset merker nemlig at Gud er den som legger ned i oss et innskje og en troen etter å tjene honom, en motivasjon. Hei tid, jeg skal komme til VAKURLEIKI til Dina Norberg som sitter på den her, og tror ikke vi av VAKURLEIKI-kanalene, og her tar vi om VAKURLEIKI i Bibelen og i evangelien, og også hvordan vi som kristne kunne være oss etter en VAKURLEIKI og i tale og etterbordet. Så vi er i gang vi å studere FLIPPA og det er så spennende så vi kommer til. Og jeg halde seg til det varnest at det enda vi kommer til for åkken og i det. Vi derfor tog som heter hvordan den kristne for motivasjon er livet til kristna lívið. Hvordan for han drømmer meg? Hver han drømmer meg er livet til kristna lívið. Og i det så får jeg lese vers 13-16. Kanskje akkurat ikke noe vite det til tid å se myndene som kommer ut i kjær. Og her skriver jeg alltid hva vers vi gjør genga og så framvis. Og til hun endelig bruker å ta myndene og printe henne ut, legge henne telefonene akkurat som de vil. Og jeg vil bare si i det, jeg tror ikke om en indusversjon som vi får lese det, så det er nok stått litt. Jeg kjenner til gode tann som virker ut i hekken beg av vilja og virka etter gode vilja synon. Gjør alt uten å knarre og uten å ivas, så de kan være lydales og røyn, avlastende bøtten gods midt i regnføre og øvrige i att, så de viser de kan som himmeljøs i høymenen og halda fram år løsens, mer til rås av det Kristus er, og at jeg har ikke rundet til åndsjes, og jeg heller arbeidt til åndsjes. Jeg vet ikke om jeg har et vers å sende ut for dikken, men et av de versene som er da veldig godt er til god er han som virker dikken beg at vilje og virker til gode vilje. Så det er en av min indusversjon, vi får fortelle til hvor om noe litt av dette. Så først så får jeg ta oss om vers 13. Så hans personer så har vi snakket om her hvordan fyrdømme Jesus er en anmenning for oss som er kristen. Vi har også snakket om her hvordan Paulus høyder av teg i Filippi av vise og et satt fyrdømme. Av vise sinnele Jesus er til det er vaksina til høylevavren mot strøy og klantre. Som trúgvandi så er det ekkert tøytninger mye at vi minnes frelseverk Jesus Kristus er. Og det er en tøy undervarende person jeg bruker sånn jeg tøy på for å klare hver Jesus er, hans er fyrdømme og alt det som Jesus får gjøre for oss. Så verset som Jesus gjør i Golgata er fullgjørt og øyneste oppgave akkurat er å takke imot det. Men tar vi det til mot Jesus så er ikke god hekter at vi arbeider på akkurat andelige liv som vi snakker om i undervarende parste. Det mest ikke heter at vi kan bli overfrelst etter, men det mest ikke heter at Gud ønsker at vi skulle leve et liv i frelse fra synd, til det er det beste for oss. Han ønsker også at vi skulle lydes Jesus i morgen, og jeg synes at det ikke er så nevnt til ære for Gud, så at andre mennesker vil søtte okker ætbord, vil søtte okker malbord, at vi har en vekkere ætbord, vi har en vekkere malbord, at de kan søtte, ja, men her som personen hører Jesus til, og at det kan også føre til at de får øyne at ikke at søke Gud og søke Jesus, og der kan man dra som sin frelsere. Så det tverre årsaker til det er godt for oss, det er det beste for oss å leve i frelse fra synd, hvis det bare fra å være trelig av synd, og også til det er en større vittnesbord for andre mennesker, og de kan komme til frelse bare ved å søke okker ætbord. Så i som versen, vers 13, så minner Paulus deg også at det er mulig for de kristne i Filippi at vekse andaløses at det er sjøngst at de hører Kristus til. Og så leser dette er god han som virker det kan bære vilja og virker etter gode vilja synon. Her tror jeg min indusversjon til dette sier hvert motivasjonen eller hva skaper motivasjonen til en kristne av livet av kristna livet. Og jeg leser alltid dette verset, og jeg har en vøygan vilje, eller at jeg har lyttet motivasjon av livet som kristen. Så jeg skiljer dette verset som at Gud er han som virker en vilje i meg, og han gjør meg øyne møvelagen at virke. Så han gjør tve ting, han gjør meg motivasjon, og han gjør meg møvelager. Det vil si at jeg og to visste jo at ikke ønsamhet som trúgvandi og i de antallige bardeinen. Jesus tror øyne for dere, og vi leser øyne i Hebreabrevet at han byr for dere. Så det verset merker nemlig at Gud er han som legger ned i oss et innskje og en troen etter å tjene honom, en motivasjon. Og etter er den store månen av middelen de som kallar seg kristin og de som virkelig er kristin. Sånn kristin har tidlig mot Jesus Kristus som sin frelsere, og han bor i tøymon. Og han legger ut til en vilje at gjøre hans vilje, en motivasjon at følge hon etter. Og så igjen virker god øyne med eller kraftene at fremje hans vilje, at fremje hans ønske. Så god gjør dere vilje og
ger oss krafterna att följa till efter. Och som jag alltid ger eller som jag finner tröst i, tar jag lite motivation och att leva som kristen, så blir alltid efter det ner Herre. Jag vet att det han som viskar och och om bäja vilja och viskar att jag vilja ta in Herre, lägg i med en vilja och ösni höv att viska. Så för det just i vers 14-15. Så Paulus säger att hej vid gera gåva vilja god, så är det gärd utan att knarra, utan att gränja och utan iva, men av höjlon hoa. Och Emma Spurpska säger att det är knarr och trätan, löj vanliga till troplagar och vannlockor. Tar vi halda kom fra gremjan og strøye, kunne vi være avlastande og mindless, eller røyn og utan svig. Å være avlastande merker at det ber ikke til å klia en slugan, Daniel 6:5 og jobb, det er refererat til. Og en som er avlastande ikke syndaleser, men han gjøttar og ber om fyrgjøving og rattar til atter her til møvlet. Å være mindless merker her at være røyn og utan svig. Og jeg halte det her er så rannsakende og så godt hette å være avlastande at man engrer det skriver man gjør og man retter her det møvlet. Og også jeg fikk en spørning og uvikning om et her at finnes en tryggvande merka og et syndrom til. Som tryggvande så er det noen tøyninger mye vel man skal teka. Og sånn det tar tøyninger mye glasa vel som kristen til det at teka mot Jesus som sine frelsere. Og at når det så vil jeg tykke her at etter neste jag har sagt att näst viktigaste är att välja sig en tryggvande märka. Jag hugger att hvis man inte väljer sig en som är tryggvande eller en som inte följer god i efter, så kan man så leva efter Guds ord. Och som god och höjra och är inte för under ojämnt och det är nämligen att välja sig en annan tryggvande. Och jag vill faktiskt sagt en annan som är avlastande och mindless, en som det var ikke en som er syndaleser, men en som kjenner god og som gjør sine synd, blir en fyrtjøving og bøter etter her til møvlet, og en som er røyner utan svik. Det er en som man skal velge seg som tryggvande. Og det som vi er her, bøten gods utan lyte og en rengvørere og øvrigere at. Så det er, om vi som bøten gods, vi som kristen, liva lydaleis, så kunne vi være mer kjønsk, samarbeid vi heimen. Hetta for Paulus og hugsa dei som ljós eller stjørnur og ein myrkar natt. Jo myrkar nattene bjærstar lysa stjørnunar. Vi som er tryggvande, vi er ljós eller tintlar. Vi kunne ikke skapa nekka ljós av okkur sjálvum, men vi kunne kasta ljós atter og dård herrans akkurat som enderskin, så at ånder kunne sørja Jesus og i okkur. Og tid, for det at ånder ikke velger det samme som tid, og ikke trykker det samme som tid. Og det kan kanskje merke at det er myskere som er kring deg, og når man kan føle seg ekkert og ensamhet. Ikke lete til å være deg til fall, og minnes til at det kanskje gjør at det lyser en bjærstere. Så det er vers 16. Og halda fram år løsens. Vi som er kristen, vi er ikke bare skjøttene som skoene, men vi er rødder, og det er man ganske forløyde om. Vi er nemlig også rødder som taler. Og det er en dobbelte vittnesborden som er liv og varer. Og det er en dobbelte vittnesbord at liv lever vel og et vekkert liv, eller vekker etbord og varer, vekker malbord. Og Paulus sier til at vi er til i Filipper for at fremjes oppgave, at leve et liv som kristen, så som Kristus ikke, så er han av sånne årsøk er gledest av det i Kristus er. Så Paulus sørger noe arbeid for seg tryggvandig, ikke øynest at de skal være frelst, men han sørger avvøks at de menner som tryggvandig, og at de kommer leve mer og mer som Jesus. Og er det kristne i Filipper trofast og tar arbeid for Herren, så får det at åpenberes eller være skjønnligt han det er Herrens. Og Paulus vet at han sier at han er ikke veldig lønnes. Vi får spørre en spørning. Hver gjør det mulig å vilje virke etter vilja gods? Be god gjør meg vilja, eller styrke virke til strøyest? Jeg spørninger til tekken som tilsatt på Sverige selv, jeg har langt sagt hva de halte. Og hva er det over avlastende? Og hva er det så tøtninger mye at jeg som kristen er lydaleis? Og at det er vi vittnesbord til å kunne gjøre alt, jeg kunne også skrive noe nåt nye om det. Og også en spørning om hvordan kan jeg være som en stødende som lyser og en rødt som taler, som vittnesbord om god, hvordan kan jeg reflektere god så andre mennesker finner ham? Og jeg har alltid hatt det ganske som Tim og Kjolde sverre på. Og jeg tykker til 2 år, så er det ganske tøtninger med ikke bare være en støttende som lyser, og bare teka vel som er god og sånn, at vise vekkeren er etbord, eller vise som er støttende. Og til 2 år er det nøyot å være en rødt som taler. Og jeg tykker at
vi må be god gjøre visdom og dyrve til bæge. Og det regler trobult at han som stender ut og være som skjøttene som lyser av en mørkere natt. Kanskje det er velge for bojen og velge at standa faster. Det kan være så trobult. Etter at onker velger å baktale, at man velger å halda atter og være som skjøttene. Jeg husker meg til at det kan vi først kjennes øye awkward eller løye, men det kan være just ta at vi skuiner bjerstast. Så ikke undervurdere det. Og omkring det tydningen med en rød som taler. Vi har aldri hatt det som er mest trobult for meg at vittna for en menneske og at tala sannløygan. Og til togjer halde jeg herren i meg dyrve og i ondspra og hvordan jeg finner dyrve til det men sånn det til alt er gode. Og det kan vi be han og halde om at gjøre og kunne dyrve tala vi rettere tog og vise. Annars hvis du vil høre syndrom for lovelse, så har vi gjort person til jeg, gjort person med å være single, hvor jeg kan bare kjøpe nærmest og sørger og link og så vi, så jeg kan truske at det og hit vi. Alt er velkommen til spurningen. Tusen takk for det tok du videre. Takk for de som døyler dama videoene. Det gjør at jeg kan røkke mennesker kring et eller annet høymen, som føres. Så tusen takk for det, og endelig holde av i at gjøre det. Vi synes at neste torsdag. Bye!